Folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så skal vi ta Tailwhip Progression. Ok, jeg må runde. Jeg drømmer å si hvor jeg har dratt. Ja, men Jesper kommer nå. Jesper? Ja, Jesper er her. Ok, Tailwhip. Ok, Ikke Tailwhip Progression. Det er ikke Tailwhip, siden det blir litt enkelt for meg. Men jeg klarer nesten Tailwhip nesten. Hver gang Downside Whip Progression. Det kan jeg ta til. Det har jeg. Jeg klarte det i stad, så vidt det var. Så Downside Whip Progression. Det er ikke med seg uansett. Det var dårlig. Nei, det teller ikke! Nei, siden du truer meg med sikten min. Du truer meg. Ja, sikten meg nå! Nei, ok, jeg må bare ha litt mer fart. Jeg lander i stad med ikke så mye fart, så jeg prøver ikke så mye fart. Det der var helt dårlig. Jeg kastet den ikke ned. Du gjør det sånn her. 10 sekunder over. Dra meg på i. Og søk da litt. Ja! Tredje 10. Nei, det kommer til å område meg også. Det var synd for deg. Jesper. Åh. Alex, kan ikke gå inn. Hei, han jukser jo selv, han går inn. Han skal på do. Han jukser, han var på do i stad, og han fant på det som unnskyld. Er det juksing? Så har du gått på do? Ja, så gått på do. Ja, lærer for å stille. Ja, så gått på do. Ja, han har ikke vært på do engang. Au. Han er ikke på do, han bare går inn. Hvorfor gjør jeg det så ræva? Han gikk på do for å spytte ham seg. Nei, jeg gikk på do for å tisse nå. Du har ikke vært på do engang. Jeg har det, så jeg har ikke det. Ja, nå kan du ta meg. Det var bra at jeg ikke filmer. Ok, det var kanskje litt bedre. Jeg skal gå og slippe ta fatt, for han har et
Ja, men nå. Jeg så en buss. Jeg rørte Please legge en tommel opp på abonner hvis du ikke har gjort det. Så gjerne skriv ned om du er i notifications-koden din. Og ja. Nei, det var så close. Hei, det var det. Det var tailwhip. Ok, downwhip. Ok. Kom igjen. Nei! Ok, ta litt mer fart. Jeg holdt på så vidt. Ok, ta litt mer fart. Ok. Vent litt, jeg må bare Skal jeg snart greie det, eller? Han gikk inn i en lage, og vi hørte der, og han hadde det. Åh. Jeg må lede litt lenger forover. Greier det 2 ganger. Ja! Jeg landet! Ok, der landet jeg. Jeg kan ta en bar på slutten. Ok, uansett, håper du likte denne videoen. Legg en like, abonner og kommenter hvis du likte denne videoen. Ha det bra.